Okay, jeg skal prøve å måle tettheten til litt forskjellige ting her. Det en ting som tyngre enn vann, og så har vi en ting som lettere enn vann. Og når måler tetthet, så må vi først finne ut hvor tung ting er. Vi skal starte med stein. Skru på en sånn elektronisk vekt, og så venter litt, så vil det nullstille seg. Men etter det så trykker man på T som står for tare. Da den klar til å veie steinen. Legg steinen oppå der. Og så ser du at steinen er 18,65 gram. Den går litt frem og tilbake, 18,60 gram. Da går den ned til 18,40. Ok. Vi ser den er 18,6 gram. Da tar vi steinen ut. Skruer bare av vekten. Sett den bort. Det neste vi må gjøre, det er å finne volumet til steinen. Her har jeg en sånn sprøyte som måler milliliter. Og den sprøyta har jeg bare tettet igjen med en liten bit med tekket. Eller du kan jo bruke plastilina da. Eller du kan bruke en litt tjukk målesylinder. Det viktigste er at steinen kommer seg ned, eller den tingen du skal måle tettheten til, kommer seg ned i røret. Og vi starter først med å måle opp bestemt mengde med vann i denne sprøyta. Og der vil måle akkurat 30 milliliter. Sånn da. Så tar man sprøyta litt på skrå, og så slipper man steinen oppi. Og det du da vil se, det at volumnivået, det har steget. Det har steget med 7 milliliter cirka. Så da vet vi at volumet til den steinen det er 7 milliliter. Da vet vi de to tingene vi trenger å vite for å regne ut tettheten til steinen. Skal jeg gå og tømme ut det her. Så skal vi da prøve å måle tettheten til en ting som er lettere enn vann. En ting som lettere enn vann, det vil jo flyte på vann, så prøver da å finne frem en tynn ting. Du kan bruke en nål, eller du kan bruke det som jeg bruker her, eller en annen ting som er veldig tynn. Her har jeg en liten binders, og jeg bøyer den ut. Så har jeg en ting som er veldig tynn, som jeg kan dytte denne korka under vann med. Så du ser denne tingen var ikke så veldig lang, så jeg må kanskje måle opp til 40 milliliter her når jeg skal finne volumet til de korka der. Men vi starter som i sted med først å finne ut hvor mye den korka veier. Skru på vekta igjen. Vente litt. Trykk på tarere. Legger vi bare korka opp i vekta. Du ser jo at den er veldig mye lettere enn stein. Steinen tok jeg vekk, men den er omtrent like stor som stein. Og den har da en vekt eller en masse på 1,5 gram. Så setter vi bare vekta igjen.
vi bare sprøyta, det har ingenting å si at du har brukt den før. Nå skal jeg måle opp til ca. 40 milliliter her. Når du måler, så må du være ganske nøyaktig. Her har vi ca. 40 milliliter. Så slipper jeg først korka ned der, så ser du at den flyter. Og det var jo ikke det den skulle gjøre, den skulle jo under vann. Så jeg tar denne nåla, og så stikker jeg toppen av korka, slik at den kommer seg under vann. Og da ser jeg at volumet steg helt opp til 48,5-49 milliliter. Så det steg ganske mye mer for steinen. Så volumet til korka her større enn steinen, men massen veldig mye mindre. Og da kan du også regne ut volumet til en ting som lettere enn vann, hvis du får den under vann. Hjelp av sånn, et lite hjelpemiddel, sånn som her. Det jo riktig at det nåla har en viss, et visst volym, men du ser at det så bittelite at det egentlig ikke noe å snakke om. Derfor går det an å gjøre det på det her viset. Ved siden av videoen her så står det hvordan man regner ut tettheten til de to tingene som vi har sett på her. Takk for oppmerksomheten.